Jeg vet, var du involvert, eller fikk du være delaktig i det der da Alfa møtte Stockfish? Nei, jeg leste jo om det da altså den rapporten som de hadde skrevet kom ut, så jeg var ikke involvert, og jeg vet ikke noe annet enn det som er offentlig tilgjengelig der. Men det spennende, var ikke det spennende greier å lese om? Jo, det er veldig, veldig spennende, og jeg må si at det var med på å revitalisere min karriere i veldig stor grad, og ikke minst for trenerne mine, da, spesielt Peter, som jeg har jobbet med gjennom mange år. Han da følte da at du fikk så mye nye ideer, du fikk så mye nye perspektiver gjennom da ny teknologi, og det gjorde jo at det var jo også noe jeg lærte av, og det var jo da det var en liten periode, det var et vindu på noen måneder hvor man kunne veldig se hvem som brukte ikke Alpha Zero da, med at den ikke var tilgjengelig da, men Lila, som da er den klonen av Alpha Zero som har vært tilgjengelig. Du kunne veldig se hvem som brukte Lila og hvem som ikke brukte. Ja. Og nå er det altså kommet mange etter Lila, som er da mye, det er nye, at det er hybrid da, mellom AI og sånn standard brute force engines. Men du hadde i hvert fall da en veldig interessant periode hvor det var noen som da hadde et stort teknologisk framskritt fordi de hadde skjønt hvordan de skulle bruke da de nye enginesene, og det var jo også da min beste periode jeg har hatt i sjakken noensinne, egentlig, og det var ikke tilfeldig i det hele tatt, fordi vi skjønte, eller jeg skal ikke si at jeg skjønte, men trenerne mine skjønte det veldig, veldig bra, og det gjorde at jeg fikk mye nye ideer som jeg da kunne bruke. Fordi forskjellen på det her, som du arresterer med, så er ikke helt precis her nå, men med Stockfish har man lastet inn altså alt av viktige partier, kjente stillinger, hvordan spillet fungerer, muligheter, og at det er en veldig sånn kalkulasjonsøvelse i stor grad, mens Alpha har i motsetning ikke fått de samme forutsetningene, men har fått en slags dynamisk verden av muligheter. Alpha Zero og Lila og de type programmene, de har ikke fått noe annet enn reglene. De har bare fått reglene, og så har de bare sånn, lær dere... Ja. Det er så basic, men så avansert samtidig. Og det er jo det som er briljant med det, egentlig. Og det har jo kommet ut da med at det viser seg at Alpha Zeros beste svar på E4 da, det er berliner som alle spiller på toppnivå, så det er jo litt interessant på den måten at man hadde kanskje håpet at de skulle finne noe nytt akkurat der, at den muren som folk har slitt med å bryte igjennom der, at den kunne gjøre noe med det, men nei da, den var helt enig og tok det nesten enda lenger enn det teorien sa fra før, men det var en del andre ting da, det som har blitt nevnt mest er vel da hvor lite materialistisk disse de Alpha Zero, Lila og så videre er, og også hvor glad de er i terreng og dominasjon framfor materiell, noe man har sett på som egentlig en menneskelig greie, eller en computergreie. Er ikke et godt eksempel på det at den der H-bonden altså jasser opp ganske tidlig og lager trøbbel senere? H-bønder, A-bønder, G-bønder. Altså spesielt den det er ikke et nytt konsept, men at de har tatt det til et så ekstremt nivå at disse bøndene man så på det som et verktøy for å
sette matt, ikke sant? Mens de her ser at ja, det lønner seg å bruke masse trekk på det bare for å ta mer terreng, for å dominere og for å kunne sette matt 50 trekk i fremtiden heller enn 10. Men ja, nå har jo det jevnet seg ut. Hver gang jeg ser en interessant ny idé som blir spilt i store turneringer, jeg tenker bare jeg har mine tanker om det, og spør Peter om det etterpå. Han sier ja, hvis du lar Lila kjøre en stund, jeg har gjort det nå, da kommer den opp med det her. Så det er jo fortsatt da veldig interessant, men jeg føler i starten så gjorde det på en måte hva skal jeg si, det har begynt å utjevne da, heller enn å øke forskjellene, og det var akkurat samme det begynte med computere før. Kasparov for eksempel, Anand, de var noen av de første som skjønte hvordan du skulle bruke computer i analyse, hadde da det økte jo da fordelene de hadde fra før. Litt samme var det kanskje med AlphaZero og Lila da, men som har gjort det bare at etter hvert så har de bare utjevnet mer og mer.